for alle dere som ikke har vært der før, så spesielt velkommen til dere. Vi samles her hver siste tirsdag hver måned. Hvis ikke da har informert om annet i god tid i forveien. Da vi har et daglig lokale, eller det er flyttet på grunn av noen helligdager og slikt. Neste møte, det er for øvrig siste tirsdagen i mai. Da har vi besøk av Asbjørn Nordgård, som skal snakke om jødenes historie i Norge fra 1600-tallet og frem til i dag. Så det blir veldig interessant. Det blir det siste møtet før sommeren her, men da skal vi ha landsmøte da i Tønsberg. Det blir 12. til 14. juni, og det kan man lese mer om på nettsiden, eller i avisen, eller snakke med meg etterpå. Og, da kan vi bare gå løs på foredraget med Ambassadør Raphael Schutz, og hans også tolken, Lili. Good evening and thank you very much. Tusen takk. We will have this dialogue with, as you hear, with translation, but I hope it will not interrupt into the fluidness of the conversation, and I hope all of us are going to enjoy the evening. Selv om dialogen skal foregå med tolk, så håper jeg at det ikke påvirker flyten i samtalen. I'm very happy to see such a full house and a big crowd here. Jeg er glad for å se et sånt fullt hus og en stor forsamling her. I'm sure that all of you who are here are quite familiar with the reality and the challenges of Israel. Jeg er sikker på at alle dere som er her er kjent med Israels utfordringer og virkeligheten der. Nevertheless, I will make some introductory words regarding the current moment that Israel lives. Jeg vil starte med en introduksjon som har noe med denne tiden Israel har nå å gjøre. It will also be interesting for me to speak with you a little bit about your organization, about MIFF. Det vil også være interessant for min egen del å snakke med dere litt om MIFF, denne organisasjonen her. And of course, I will be more than happy to attend your questions and remarks. Og selvsagt så vil jeg være glad for å både svare på spørsmål og bemerkninger fra dere. Maybe I will start with a few words about relations between Israel and Norway. Kanskje noen av dere er kjent med de fortellingene som jeg vil legge inn her i starten. You know that when a new ambassador comes to Norway, he or she always present credentials to the king. Du vet at alltid når du kommer en ny ambassadør til Norge, så må de presentere seg for kongen. And I arrived together with my wife, Michal. We have arrived in Oslo at the beginning of September last year, and the date for presenting the credentials was September 18th. Jeg kom hit sammen med min kone i september, dagen før vi skulle inn for kongen. And on this day, we were going to the palace, and as usual, after presenting the document, the credentials to the king, there is a short conversation between us two that took place for 20 or 30 minutes. Og rett etter vi presenterer papirene våre, så får vi også en kort samtale med kongen, som var en 20-30 minutter. And we had this conversation, and the king was very much informed about the realities in the Middle East. Vi hadde samtalen med kongen, og han var veldig godt informert om forholdene i Midtøsten. He knew all the details about last summer war between Israel and Hamas. Han kjente til krigen året før mellom Israel og Hamas. He was very well informed about the situation in Syria, Iraq and ISIL. Og også om situasjonen i Syria, Irak og ISIL. And he also was very well informed about the state of event of the negotiations with Iran. Han kjente også til forholdene rundt forhandlingene med Iran. Now, at some point at the conversation, I brought up the issue that I would like to work here on developing Israeli economic relations with Norway.
I løpet av samtalen så brakte jeg frem det som jeg hadde lyst til å komme med, nemlig om vi kunne utvikle den økonomiske samarbeidet mellom Israel og Norge. Indicating that in the last years, Norway became very relevant to Israel because of the fact that we have found substantial quantities of oil and gas in the Mediterranean. Og dette ble aktualisert enda mer etter at Israel har funnet store mengder olje og gass i Middelhavet. Now the king very frankly and openly admitted that he never heard about them. Og da sa kongen, han innrømte åpent at det hadde han ikke hørt om. Now, my conclusion of this small episode was that the people who informed the king, namely the people from the Ministry of Foreign Affairs, Og da trakk jeg den konklusjonen at de som informerte kongen fra Utenriksdepartementet ikke hadde tatt dette frem for ham. they informed the king not about the state of Israel, but rather about the state of conflict. Nemlig at de hadde informert ikke om Israel, staten Israel, men om konflikten. And I would say that to a degree this sums up maybe the problem that Israel has. It is perceived only in the context of the conflict. Og dette oppsummerer på en måte det problemet Israel har, nemlig at de alltid blir presentert i en konflikt. Now, me as ambassador, I look at maybe the most important of my missions here, taking out Israel of this perspective of a country that is related exclusively to the conflict. For meg som ambassadør her, så ser jeg på det som kanskje noe av det viktigste jeg skal gjøre her, å være med og ta Israel ut av dette konfliktperspektivet hele tiden. Now I know that this is difficult also because Israel is related to conflict not only among its critics but also among its lovers. Og jeg vet at det er vanskelig for Israel på en måte i konflikt, både relatert til sine fiender, men også i forhold til de som elsker Israel. Because the lovers and supporters of Israel, they relate it, in my view, with all justification to values like pluralism, democracy, defending freedom. For alle de som elsker og støtter Israel, de relaterer seg til landet med pluralisme og elsker frihet og demokrati. Snakk om de tingene. But at the same time, it is important for the supporters of Israel to make the case for the Israel that stands for high scientific standards, state-of-the-art technology, advanced economy and developed culture. Ja, men det er også viktig å trekke fram Israel som en høyt utdannet samfunn, høy teknologisk utvikling og en sterk kultur. Because I'm a strong believer that if we introduce Israel beyond the conflict to the Norwegian public opinion, Jeg tror virkelig på at hvis vi trekker Israel videre ut forbi konflikten og får det ut til folket i Norge, that at the end of the day, a better knowing of Israel beyond the conflict will also contribute to understanding better the dilemmas, the regional dilemmas and challenges that Israel is coping with. så vil det i sin tur igjen føre til en dypere forståelse av Israels situasjon i konflikten og det som fører til fremtiden i utgangspunktet. Now, this is also, I said that this is difficult because the relation of Israel to conflict exists among both sides of Israel critics and Israel supporters, but it's difficult also because this is, I would say, the main area of interest in general and especially by the media. Og dette er interessant for begge sider, både de som støtter Israel og Israels fiender, og ikke minst for media, så at de får en dypere forståelse. But we are determined not to let media interests stand in our way and invest a lot of effort in areas as innovation and culture and try to make Israel as present as possible in those areas too.
Og vi ikke interessert i at media skal få lov til å styre bare med det de nå presenterer, men å trekke fram dette som har med kultur og nye oppfinnelser som kommer fra Israel, så får det ut til folket. Now, I know that even so, the conflict isn't my, let's say, favorable theme of lecturing. This is what interests, or the regional reality is what interests the most of you, so I will say a few words about that. Og selv om konflikten ikke mitt favorittema å snakke om, så vet jeg at dere vil gjerne høre noe om det, så jeg kommer til å si noe om det nå. I believe that today it becomes more evident than in the past, including it becomes more evident to the Norwegian public opinion, the nature of the challenges that Israel faces. Jeg tror at virkeligheten i det Israel møter holder på å gå opp for flere folk enn tidligere. In the past, we used to say that the Palestinian issue is far from being what somebody called the mother of all conflicts. Den palestinske konflikten, for noen så står den som moren til alle konflikters mor på en måte. This was said in the past. Dette var sagt tidligere. Today, I believe more and more people see that the reality in the Middle East has, by far, I would say, dimensions that exceed the Palestinian issue. Og jeg tror at i dag så er det flere og flere som forstår at det er mye mer enn bare det palestinske problemet. And that even if it will happen and we will find a solution for the Israel-Palestinian conflict tomorrow, there will be still plenty of areas and focuses in the Middle East that will be remained unsolved. Om vi skulle finne løsninger på Palestina-problemet i morgen, så vil det faktisk fortsatt være mange problemer som uløst i området der nede. And also, it became evident for the international public opinion that what happens in the Middle East bears direct influence upon itself. Namely, if there are terrorist attacks in Paris and in Copenhagen and in Brussels and in other areas, this stems directly from the Middle East. Og at når det skjer terrorattakk rundt i Europa også, så har det direkte sammenheng med ting som skjer i Midtøsten. So suddenly, or I would say gradually, in the last 4 or 5 years, ever since what was one called the Arab Spring started, At gradvis, siden den såkalte arabiske våren startet, for 4-5 år siden, the international community sees or understands better the complexity of the Middle East. Så skjønner folk mer og mer, gradvis, kompleksiteten i problemene i Midtøsten. And adopts what I would define as a more nuanced approach towards the possibilities of finding solutions. Og det krever en mer nyansert tilnærming for å finne gode løsninger. There is plenty of wishful thinking. Still, many people say you should only give the Palestinians a land and peace will come. Det er mange som går ut full av ønsketenkning, og de sier ja, vi må gi Palestina et stykke med land, og så blir det fred. But there is, I would say, by far a better understanding today that this is far from being a simple case to solve. Men jeg tror det er mange som skjønner i dag at det er langt igjen til dette, og at det ikke er en lett sak å løse. And that the partners that Israel has to deal with in the Middle East are, at the best of cases, complicated. Og at i beste fall så kan vi si at de partnerne som Israel har å forholde seg til i Midtøsten er kompliserte. We have recently celebrated 67 days of independence. Vi har nettopp feiret vår uavhengighetsdag, selvstendighetsdag. In Israel, the celebrations took place last Wednesday. Det skjedde sist onsdag i Israel, Yom HaAtzmaut. And here in Oslo, we are going to celebrate in a week's time.
Om en ukes tid skal vi også feire den her i Oslo. And I would say one of the most, the points that make me most proud is that we have never, during these 60 years, used our challenges in the region as an excuse. Og det som imponerer meg mest når jeg tenker tilbake, det at vi aldri har brukt våre problemer i Midtøsten på alle disse 60 årene som nasjon, som en unnskyldning for at vi har det dårligere sånn. We have not converted into a modern Sparta. We have not converted into a militaristic society. Vi har ikke blitt et moderne Sparta og heller ikke en militær stat. To the very contrary, we insist upon investing in the quality of our people, in the quality of our science, and in the quality of our culture. Tvert imot så har vi investert i vår folks kultur og styrken i vårt folk der. Og vitenskap og kultur, ja. In the last 10 years or so, 6 Israeli scientists were granted the Nobel Prizes for different disciplines. Og de siste 10 årene så har 6 vitenskapsmenn fra Israel fått naturvitenskapelige Nobelpriser, eller priser. This is for sure per capita the highest number, but I would argue that maybe even absolutely after the United States and maybe Great Britain is the highest number of Nobel Prize laureates that come from one country. Og det ikke bare høyest i verden i forhold til folketallet, men også i forhold til andre land, så har vi langt overrepresentert i Nobelpriser. And this is, I would say, a symbolic translation of our persistence upon the quality of the society. A translation of the quality of the societies that we are struggling to achieve. Bekrefter at vi har lyktes med å bygge et samfunn med kvalitet. I would say that on concrete basis, what we are trying to do here in Norway, in a way, is to bring the notion of the Israeli quality in science and in technology to the knowledge of relevant sectors of the society and economy. Det viser akkurat det vi prøver å gjøre, å få Israel presentert med vitenskap og teknologi som et land som vi skal forholde oss til på det området. It is a long process, but we see some beginnings in the sense that in the last week of Innovation Oslo in October, the organizers themselves have invited some Israeli participants. De som organiserte denne nyoppfinneruken i Oslo, de inviterte da oppfinnere fra Israel, eller vitenskapsmenn fra Israel. And we feel that there is a growing interest in getting a better understanding here in Norway about the uniqueness of the Israeli model regarding innovation and high tech. Og vi ser en økende interesse også her i Norge når det gjelder modellen Israel bruker for å få høyteknologi opp og gå. With your permission, before opening the floor to your comments and questions, Før jeg åpner her gulvet for dere med kommentarer og spørsmål, I would like to share with you some thoughts of mine regarding your organization, regarding MIFF. Si noen tanker om deres organisasjon, MIFF. First and foremost, I think you should be, and I guess you know it, you should be proud of your organization. For det første så synes jeg dere skal være stolt av denne organisasjonen. There is no similar organization like that in other European countries. Det finnes ingen lignende organisasjon som dette i andre europeiske land. I mean, there are Friends of Israel in many European countries, but in no European country it is so big and so well organized. Det finnes venner av Israels for grupper i andre land, men ikke noen som er så godt organisert som MIFF. I am not 100% with the latest data, but what I know is that you are almost 10,000 people. Jeg er ikke helt oppdatert på de siste tallene, men det er nærmere dere 10,000 medlemmer. And in a country like Norway, with 5.5 million people, or a little bit less,
this is a very considerable number. Og i et land som Norge med litt i underkant av 5,5 millioner mennesker, så er det et betydelig tall. I spoke in recent days with a colleague of mine, an Israeli ambassador in another European capital, and he was full of admiration and I would say envy in your activity and what you are doing. Snakket med en annen israelsk ambassadør, en kollega av meg i et annet europeisk land, og han var både misunnelig og imponert over det MIFF gjør her. At the end of the day, I believe that we should look at how to use this asset of you as MIFF. Jeg tror det er viktig at vi klarer å bruke den ressursen MIFF er, in order to make your way of thinking more present in Norwegian public opinion. For å få deres tankemåte tydeligere frem til norske folk. I know that you are there. Jeg vet at dere er der. I know that you are writing letters. At dere skriver brev. I know that you are expressing yourself. At dere uttrykker dere selv. I believe that what we should be thinking about is maybe making it more coherent and professional. Men kanskje det vi bør tenke på å jobbe med og gjøre det mer profesjonelt. When there is a political gathering from any kind, I believe it always has to contain an element of people who will come up and speak for Israel. At i politiske møter på forskjellige steder, så bør det alltid være noen som kommer frem og taler Israels sak. I read the other day in the media that during this coming 1st of May, on Fridays, there will be some people in LO who plan to use the theme of recognizing Palestine and boycotting Israel as a head theme in the protest march they are going to have. Jeg hørte akkurat nå at 1. mai har LO planer om å ha plakat helt fremme i toget sitt at vi skal anerkjenne den palestinske staten. I believe that when there are discussions at places like LO about such things, Jeg mener at når de diskuterer sånne ting i LO, our voice should be heard. så burde absolutt vår stemme bli hørt. I mean, me as the Israeli ambassador, I'm trying to go to these places to meet these people. Som Israels ambassadør så prøver jeg å gå på disse samlingene og møte disse menneskene. But at the end of the day, the Israeli ambassador is one person, or with my fellow diplomat, we are two persons. Men jeg er jo bare en person, og sammen med min felles diplomat så er vi to. And we are also Israelis and official Israelis. We are not Norwegians. Og vi er israelere, og til og med offisielle israelere, og ikke nordmenn. And if I will be on TV with, for example, I will just give his name as an example, with Mads Gilbert. Og så hvis jeg må stille opp på TV, for eksempel med, hva sier Mads Gilbert? I will always lose, not because of the content, but because of the fact that he's Norwegian and I'm an alien. Så vil jeg på en måte alltid tape, ikke på grunn av at han er norsk, og jeg ikke er det, men han er norsk, men jeg er ikke på grunn av fakta vi snakker om, men fordi han er norsk, og jeg er på en måte en alien, utenfra det, jeg vet en fra verdensrommet. Ja. Of course, it will not prevent me from going to the TV because I believe I should do that. But at the end of the day, when there is a Norwegian who debates another Norwegian, it is always a better situation for Israel than when an Israeli is debating a Norwegian. Det forhindrer selvsagt ikke at jeg kan stille opp på TV og delta i debatter. Men det er absolutt bedre hvis en nordmann kan stille opp og møte en nordmann i slike debatter. Det er bedre for Israels sak. Another very important issue is following up on the Norwegian media. I mean, I told you, and I know you are writing letters, but we can and you can and you should do that more systematically. Og det er viktig også å stille opp i media og skrive som dere allerede gjør, men det kan gjøres mer systematisk enn det blir gjort på nåværende tidspunkt. And I know that your leaders at the organization are doing it, they are thinking about it. I'm just painting it as, I would say, some vision towards the way this campaign should be held.
Jeg vet at lederne i den organisasjonen gjør det. Jeg maler det også som en slags visjon for dere, at i denne kampanjen som man da kan starte på dette, så kan man fokusere den veien. At the end of the day, we will not be naive in the sense of believing that, for example, the issue of recognizing Palestine comes only out of a bleeding heart. It is the outcome of a systematic political campaign led by the other side. Vi må ikke være naive og finne på å tro at om man etablerer og godkjenner en palestinsk stat, så kommer det ut av et blødende hjerte med kjærlighet for dette folket, men ut av et langt og bevisst politisk arbeid for å skape den. I've been ambassador before. I've been ambassador. My last country has been Spain. Jeg har vært ambassadør før, og det siste landet jeg var i var Spania. And regarding Israel's position in the public opinion, the situation here is better. Og hvis vi sammenligner de to landene, så faktisk situasjonen her bedre. Because here there is not only MIFF, you are in a way a kind of a tip of an iceberg of people who support Israel and understand Israel, something that I didn't have back in Spain. For her har dere ikke bare MIFF, den faktisk en toppen av et isfjell på en måte, som støtte til Israel, det hadde jeg ikke i Spania. So the starting point here is better than it can be in many European countries. Så utgangspunktet her bedre enn det kan være i mange europeiske land. So with this message, I believe I will put a full stop here and open the evening for a dialogue with you. Thank you very much. Tusen takk. Da setter jeg punktum her og sier tusen takk. Thank you very much for your speech. Very interesting to listen. Norsk. Okay. Jeg lurer på en ting. Oversetter du? Jeg lurer på en ting som om det går an, og det er å lage en TV-commercial om Israel på norsk TV, som sier her har vi sannheten om Israel, gå til den hjemmesiden, så da når dere masse norske folk som kan se sannheten om Israel. Det er bare en idé, jeg vet ikke om det går an, det var bare en tanke jeg har. Takk. Well, I would say that this is a question that brings with it, it's a short question that requires a long answer. Dette et kort spørsmål som krever et langt svar. And I'm taking a deep breath because one of the, I would say, the most maybe problematic or painful issues is the amount of resources that my country invests, or as a matter of fact, does not invest in what we call public diplomacy. Og jeg trekker pusten veldig dypt, fordi det er smertefullt nesten for meg å tenke hvor mye penger Israel må bruke for å fremme diplomati, eller kanskje ikke få gjort det. We all know that battles today are not won or lost only by the militaries and on the battleground, but also in the minds of the people and in the international public opinion and international community. Vi vet at kamper i dag, de vinnes ikke bare på slagmarken, men i folks tanke, og i folkemassens meninger og i media. For years, I will give you just one example. For years, the biggest donors for Middle Eastern studies in universities all over Europe has been Saudi Arabia. I flere år så den største bidragsyteren, donoren, til universiteter som studierer forhold i Midtøsten, vært Saudi-Arabia. Now, you may understand easily why those, I would say, cathedrals or school for Middle Eastern studies are not exactly producing Israel supporters. Det er lett å forstå at disse studiestedene og skolene som får sånne midler, ikke produserer Israels supportere.
Now, the notion that the international arena is part of the battleground is acknowledged by the leaders of Israel. The fact that the battles are decided not only by militaries but also in the heart and minds of the people is acknowledged by the leaders of Israel. Israel skjønner dette her, at det ikke bare foregår på slagmarken, men i folks hoder. At least they say so. Vi sier i alle fall det. But when I examine it by its translation into budget items, I'm afraid that maybe they just say so, but they don't understand it fully. Når de undersøker midlene de bruker på dette her, og sammenligner med, og ser at de ikke gjør det, så tenker jeg dette skjønner de faktisk ikke fullt ut. We have a very popular dairy yogurt in Israel. It's called Milky. Vi har en veldig populær yoghurt, melkeprodukt i Israel som heter Milky. The budget to promote Milky by the industries that produces it Budsjettet for å produsere reklame for denne, de som lager Milky, is higher than the budget the state gives to public diplomacy. Det høyere beløp enn det de bruker på diplomati til andre land. And it's a serious problem. Det et alvorlig problem. Coming back to the question, Tilbake til spørsmålet. it is by far more than an issue of making a spot that will come up on Norwegian TV. Dette her krever mye mer enn bare et punkt som skal komme på TV. It should be a systematic, ongoing effort to introduce the truth about Israel where it matters. Det burde være et systematisk arbeid for å fremme, sånn som vi gjør sannheten om Israel, der det gjelder. I don't underestimate the importance of a TV commercial. Jeg undervurderer ikke betydningen av en TV-reklame. There are countries who are doing a wonderful work. Det finnes land som gjør godt arbeid. You could see recently in the international broadcasting news like CNN, commercials of Azerbaijan, Malaysia, other countries. Nylig har du sett nye reklamer fra CNN om Azerbaijan og andre land. But the problem with Israel is deeper because Israel for years, didn't invest in it. Men for Israels del så problemet dypere. Problem A, Israel har ikke investert i dette. And B, the other side has invested a lot of it and systematically. Og B, nemlig at den andre siden har investert masser i dette og veldig systematisk. So I would argue that, for example, a state like Israel, as a basic thing, Jeg vil hevde da at en stat som Israel, helt grunnleggende, should have an international broadcasting channel, at least in some languages, of course English. Kunne trenge en internasjonal TV-kanal, på selvsagt på engelsk og andre språk også. But also in Arabic. Men også på arabisk. And we know for facts that there is thirst for such media coming from Israel in the Arab world. Og vi vet at det finnes en tørst etter sann informasjon i araberverdenen. Because in the age of internet and open media, it's more difficult than before to hide the truth. For nå i vår medieverden med internett, så det mye vanskeligere å skjule sannheten enn før. But still, it doesn't exist, and B, the residents of the Arab world are to a big extent fed by lies from above. Og så det igjen A, at det finnes ikke en sånn kanal enda, og B, at araberverden fullt av mennesker blitt fylt av løgn. So to conclude my long answer to your short question, yes, we need a TV commercial, but before that I would argue that we need a TV channel. Og ja, igjen for å oppsummere dette lange svaret mitt på det korte spørsmålet, så trenger vi ting på TV, men vi trenger en kanal, en større kanal. And of course we need a lot more investment, being systematic,
in universities and centers of knowledge. And as I said before, everywhere it matters. Og vi trenger, som jeg har sagt tidligere, å være systematiske på universiteter og andre studier der Israel blir tatt opp. My name is Moses. I come from Galilea, Israel, and I have a question. På norsk? Nei. Det på engelsk også. Jeg kan oversette til norsk, og så skal du snakke engelsk if you want to. Okay, the Holy Bible, the Old Testament and the New Testament. Jeg kommer fra Galilea akkurat nå, eller Galilea, jeg har både Bibelen, Gamle og Nye Testamentet. Also the New Testament and the Gamle Testament is not only a holy book. Det er ikke bare en hellig bok. It's the story of the Jewish people in Judea and Samaria. Men det er jødenes historie, Judea og Samaria. It's 3,000 years of history, geography, and timeline. 3000 historier med historie, geografi og tidslinje. In Judea and Samaria. I Judea og Samaria. It's very, very difficult for me to understand Christians who want to boycott Israel, and they say that the Bible is a holy book. It's the word of God. Det er vanskelig for meg å skjønne So why they want to build an Islamic state on Judea and Samaria? It's unbelievable. It's just, I can't understand it. So, det er vanskelig for meg å skjønne at kristne som sier at Bibelen er en hellig bok, vil boykotte Israel. it's very strange. Og anerkjenne palestinsk stat. Again, I said that every time I'm here, I'm saying the same. When we say Palestinian, it's the name of a people. They don't mean the Jewish Palestinian or the Christian Palestinian. They only mean Muslims. When you say Palestinian, you only mean the Muslims. Og igjen så sier det, når de sier ordet Palestina, så mener de egentlig ikke hverken de kristne eller noen andre. De mener bare muslimer. And palestinsk stat, it is an Islamic stat. Og palestinsk stat vil bli en muslimsk stat, islamisk Okay. stat. So my question is, if the Bible is holy and it's the word of God, Og spørsmålet mitt er, da hvis Bibelen er hellig og det er Guds ord, and it's 3,000 years of history and geography and timeline of the Jewish people in Judea and Samaria, og den inneholder historie over 3000 år og geografi og tidslinje i Judea og Samaria, why we let the United Nations define that it's occupied, or the European Union define the border of Israel, or Islam define the border of Israel? hvorfor lar vi da FN eller EU eller andre bestemme grensene der nede? Thank you very much. Thank you very much for the question. Takk for spørsmålet. I would say that, of course, there are a variety of political opinions, and each and every one is entitled to hold his or her own. Jeg vil si ja, det finnes masse forskjellige meninger om forskjellige saker, og alle må ha lov til å ha det. The undeniable, I would say, contact, millennious contact between the Jewish people and the land of Israel, I believe, should be beyond discussion. Det er unektelig sånn at Israels tilknytning over flere tusen år til landet og hevet over enhver tvil. Ingen diskusjon. Yet, there is an open question about the usefulness and validity of its translation into politics. Likevel så er det en diskusjon om hvor mye dette kan benyttes i politikk, omsettes inn i dagliglivets politikk. This religious and historical, I would say, perspective as a political tool. Det historiske perspektivet som politiske redskap is supported by some part of the public opinion, both in Israel and also here. Det er støttet av en del av befolkningen, både i Israel og her. Yet there are important other parts of the public opinion, both in Israel and here, who think that using those undeniable historical facts and religious arguments is not a good political tactic. Men det er også ganske store grupper både i Norge og i Israel som mener at å bruke disse her historiske faktaene fra Bibelen ikke er så nyttig ute i den politiske debatten.
I'm very happy for every supporter of Israel. Jeg glad for alle som støtter Israel. If his or her background or the motives for the support are religious or historical, it's fine with me. Det greit for meg om det historiske, om det religiøse begrunnelser for den støtten. My argument is that there are plenty of arguments that are not historical and are not biblical for supporting Israel. Men mitt poeng også at det finnes mange argument som ikke historiske til å støtte Israel. And we should bring to the front all of the arguments that there are in order to make the case not only to people who are like-minded in the religious sense of the word. Og det viktig at vi da tar frem argumenter også for de som ikke religiøse i forskjellige deler av verden. For example, I would say that in current political reality, many people who deal with human rights are perceived to be critical to Israel. Folk som jobber med menneskerettigheter i dag, flere av de kritiske til Israel. I am not going to convince these people using religious arguments. Disse kan jeg ikke overbevise med å bruke religiøse argument. But I am sure that I have plenty of human rights arguments in order to use with that people. I believe that Israel has nothing to be ashamed about its human rights record. Men jeg er sikker på at Israel har masse argumenter som kan bli brukt når det gjelder menneskerettigheter, og Israel kan være stolt av sånn som de er. So at the end of the day, I would argue that there is a kind of menu of arguments that are at the service of Israeli supporters or Israel supporters. Det finnes en lang meny av argument som kan brukes av Israels supportere. And you should pick and use them according to whom you are speaking to. Og bruk ulike argumenter når du snakker med ulike folk. Because you are not going to convince a secular person using biblical arguments. It doesn't work that En way. sekulær person kan du ikke overbevise med religiøse argumenter. Det fungerer bare ikke sånn. So basically, this is the essence of my reply. I mean, you should use all your arsenal, not to limit yourself to one element in it. Men det er liksom essensen i det jeg vil si. Bruk hele arsenalet av argumenter du har tilgjengelig. Ikke bare det religiøse. Ja, hei på dere alle sammen. Gå nærmere han du. Hei! Gå nærmere han, for han plukker opp mikrofonen din. Er vi ok nå? Yes, ok. Go ahead. Jeg snakker svorsk, så håper jeg gjerne kan forstå det. Jeg begynte for 4 år siden med noe som heter Facebook. Og det finnes mange som utnyttet Facebook her i Norge. Og jeg for jevnlig reposterer informasjon angående Israel. All mulig informasjon som kommer fra USA og mange länder og mycket intressanta saker og sanne saker. När då media som är mestadels fyllda av lögn, NRK var väldigt negativ gentemot Israel, så må man finna den sanna informationen själv och vidarebefordra den. Och det gör man då genom Facebook. Det är ett gratis middel alla kan bruka. Vi kan nätverka samman. Vi kan hjälpa varandra och vi kan utvidga detta här och pösa på med information om Israel, sann information om Israel, så att hela bilden kan förändra sig och det norska folk kan bli informerat om vad Israel egentligen dreier sig om. Det är mycket som är fel som är på grund av ukunskap. Det norska folk känner inte till vad de sanna fakta är och de blir stadigt bombarderat med usannheter från media. Och vi må ändra på det, vi må förändra det, vi må pösa ut sann information och få Israel anerkänt för vem de är. Det tror jag starkt på. Så jag uppmuntrar alla till att bli Facebook tillängare.
Thank you very much. I would add that, generally speaking, the new media, Facebook, Twitter, and the social net, det sosiale nettverket med Facebook og Twitter, is a positive development for the case of Israel. Det en positiv utvikling når det gjelder Israels sak. Because the media communication or the control over information that in the past was in the hands of I would say, institutional media. For den kontrollen som den institusjonelle medien hadde tidligere, has weakened. har blitt svekket. This, of course, does not make the battle for, I would say, honest reporting less important. Det fornekter selvsagt ikke at det er fortsatt viktig å drive en ærlig kampanjearbeid med sann informasjon. As I mentioned before, this battle should be executed in a professional and systematic way. Den kampen med å spre sann informasjon bør spres systematisk. There are organizations in different places, all kinds of media watch organizations. Det finnes mange media watch, som er kanaler som følger med på media. I mean, what starts and is blessed as writing a letter to the editor after seeing some flagrant lie on TV. Noe som kan starte med for eksempel et brev som en kommentar på en fryktelig løgn som blir spredt på TV. Should be transformed at the end of the day into, when I say systematic, I mean that there should be an entity here that will measure, will follow strictly all media reporting on Israel and the Middle East. Så burde man da utvikle et system her, ha en gruppe som fanger opp kommentarer som blir gitt i media. Will bring to light every mistake or every lie. Og føre frem i lyset løgner som blir presentert. And will also bring into light by good media analysis things that sometimes are difficult to understand if you are not a professional. Og også få frem saker som kan være vanskelig å forstå for folk som ikke er profesjonelle. I will give you just one example. Gi et eksempel på det. About 2 months ago, there was a documentary, so-called documentary movie in NRK made by a Norwegian Muslim journalist. For et par måneder siden så var det et TV-program som ble presentert i Norge, og det var en muslimsk NRK-journalist som hadde laget det. He had a 45 minutes or 50 minutes movie about the conflict, of course. Han hadde fått en 45-50 minutters lang film om konflikten, selvsagt. I don't know, I will ask you, how many of you have seen it? It was the movie has been interviewed an Arab from Jaffa and 2 Israelis and Han intervjuet en araber fra Jaffa og 2 israelere. An elderly lady from a Beirut refugee camp. Og så var det en eldre kvinne fra Beirut. Okay, some of you have seen it. Ja, flyktningleir. Noen har sett den. I don't enter even into the issue of the content of the movie, Jeg vil ikke of the film. snakke for mye om innholdet i filmen. But he presented about 8 people as interviewers in the movie. 8 people are being interviewed. Men han kom frem med ca. 8 personer som ble intervjuet i denne filmen. Out of which 7 present the Palestinian narrative. Og 7 av disse, de står for det palestinske innholdet. And only one elderly couple in a settlement who came there from the United States represent the Israeli case. Det eneste som snakket om Israels sak var et eldre ektepar som bodde i en bosetning, og de kom egentlig fra USA. Now, when this is the proportion, you shouldn't look even into the content because you know what the outcome will be. Og når du ser dette forholdet, denne proposisjonen 7-1, så vet du hva resultatet blir. But, you know, if the embassy presented those arguments and those pictures to NRK. Hvis ambassaden presenterte slike argumenter til dette til NRK,
But as I told you before, this would have been 1,000 times more effective and efficient had this complaint been presented by an independent Norwegian NGO of media watching. Så det ville bli mye sterkere hvis dere hadde etablert en uavhengig norsk gruppe som kom inn og kommenterte sånne ting. Ikke den israelske ambassaden som skulle gå til NRK og kommentere det. And I strongly believe that with the size and capacity and support of the people of MIFF, such an NGO can exist. Og jeg tror at med den størrelsen MIFF har nå, så kan en skape en sånn gruppe. Because you see, the adversary, the other side, they work like that. For dere må skjønne at motstanderen på den andre siden arbeider på den. They are never at the forefront. De som står bak der, de aldri helt fremme I lyset. You will hardly see, very seldom you will see a Palestinian representative, diplomatic representative on TV. Du ser aldri disse står helt fremme, en palestinsk diplomatisk representant står på TV. There will always will be Norwegians speaking for them. En nordmenn som taler for dem. And we need a Norwegian to speak for us too. Og vi trenger nordmenn til å tale for oss. Jeg har bare et enkelt spørsmål. Det forholdet til USA og Barack Obama og nå foran valget I United States. Hvis du kunne si noen få ord om det. Jeg synes det noe så nysgjerrig på å høre hvordan du ser på det. Takk. I would say that the relations between Israel and the United States have, generally speaking, 3 uneven layers. Jeg vil si at forholdet mellom Israel og USA har 3 ujevne lag. Maybe I will start with the most problematic point, Start med det mest problematiske. which is a very deep differences of opinion regarding the issue of Iran. Dyptgående uenighet når det gjelder Iran. We don't have disagreement on what the outcome should be. Det egentlig ikke uenig I hva utfallet bør være. Both Israel and the United States agree that Iran should not have a nuclear bomb. Både Israel og USA mener at Iran bør ikke få en atombombe. The disagreement is regarding what kind of agreement can be achieved with Iran that will make sure that Iran doesn't have a bomb. Uenigheten består I dette med at man uenig om hvordan en skal få til en sånn avtale med Iran. Israel believes that right now the deal that is on the table with Iran or the deal that is being discussed right now with Iran is not sufficient and will permit Iran, if it wishes to break the deal, to reach a nuclear bomb quite rapidly. Og Israel mener at den avtalen som nå ligger på bordet, som har vært forhandlet frem, den lett for Iran å bryte, og de kan lett utvikle en atombombe. And even President Obama, at a moment of truce, during one of his recent interviews, said that he knows that in 10 or 15 years' time, it will be quite difficult to prohibit Iran from having a nuclear bomb. Og I et åpenhjertig intervju så sa Obama for noe siden her at om en 10-15 års tid så vil det være vanskelig å forhindre at Iran utvikler en atombombe, eller har den. So this is one central point where we have a disagreement with the Obama administration, and we, the Israeli government, we continue to try and convince the United States in the months that we still have until the timeline ends in June,
that what is right now on the table is bad and should be improved. Så dette da noe som vi må jobbe med helt frem til det valget, og prøve å overbevise Obama og de andre i USA da, om at dette ikke akseptabelt. Then there is another issue that I would call the personal issue of lack of chemistry or bad personal relations between Netanyahu and Obama. Og så det dette med mer personlige ting, med dårlig kjemi og et dårlig forhold mellom Obama og Netanyahu. I will not go into analyzing why it has evolved that way. Sometimes people just do not get along with one another, but it's a fact that right now the personal relations between Netanyahu and Obama are not good. Det bare et faktum at de har ikke et godt forhold. Jeg går egentlig ikke inn på å tenke rundt hvorfor det sånn. Det bare noen ganger folk ikke fungerer så godt sammen. But I want to put all of this within a context, and the context is that there are very deep relations between the establishments and between the people of Israel and the United States. Og du kan si det ligger dype uenigheter mellom Israel og folkene i USA. And even right now, with the disagreement on Iran and with the bad blood between Obama and Netanyahu, we have an ongoing cooperation, strategic cooperation in many number of issues. Men vi har også et samarbeid, på tross av dette med Iran og det dårlige forholdet mellom Obama og Netanyahu, så har vi på flere strategiske punkt et samarbeid med USA. And you can still see this reflected in all opinion polls in the United States, and also on the bipartisan support to Israel in the American system, both in the Congress and in general. Og dette reflekteres både i meningsmålinger og i Kongressen, og sånn blant folk flest i USA. So to sum it up, I would say that if Israel relations with the United States are like a high building, then the basics, the basement or the foundation, this was the word I was looking for, the foundations are rock solid and very good, and we have some problems in the penthouse. Så vi har bunnsolide forhold, samarbeid, eller Israel-USA-forholdet, sammenlignes her med et hus, der vi har bunnsolid fundament, og så sliter vi litt med disse penthouse-leilighetene på toppen. Hei, mitt navn Odin Rustad. Og min spørsmål starter med det at det interessant å se på hvor mye av samtiden og hva som sies og skrives i dag som handler om å benekte virkeligheten. Altså ISIL, truslene, det snakkes selvfølgelig 10 ganger mer om islamofobi enn antisemittisme. Og før angrepet på Charlie Hebdo, bare 2 uker før, så ble symbolsk nok Charlie Hebdo berøvet for sine 2 reelle sikkerhetsvakter som var armerte. En enorm skandale som selvfølgelig ikke har vært oppe til debatt i Norge for hva det betyr. Etter det så ble jo 10 000 soldater utplassert om i landet Frankrike. Da jøder i Frankrike, som jøder, viste seg å være mål for den islamske stat. Og bare i forgårs så fikk jeg inn først på mobilen min at det var en mann i Jødegaten i Paris, samme sted hvor det ble avverget et terrorangrep mot en kirke, at en mann var blitt banket opp i det han hadde kommet ut av en synagoge. Rett etterpå så får jeg også melding om at en jøde, amerikansk jøde tror jeg det var, jeg husker dessverre ikke navnet på han, sier at det snakkes for lite om antisemittismen i Europa. Men hva det jeg finner når jeg går inn på denne artikkelen fra Jerusalem Post? Jo, det selvfølgelig hvite menn, døde gamle hvite menn som har ført denne antisemittismen videre.
man skal selvfølgelig ikke snakke om hva som faktisk årsaken, som vi vet I alle tilfeller islamske tilhengere, de som påberoper seg islamsk tilhørighet.